Hei, kjære deg. Som vanlig så snakker jeg om ting som jeg har opplevd selv, som er i min egen historie. Jeg bringer det videre, hjelper deg å få innsikter og hvordan du kan komme deg videre. Men i tillegg til det, i denne videoen her, så kommer jeg til å avslutte med å sende deg noen healende ord. Men før det så skal jeg snakke litt om en ting som engasjerer meg veldig. Nemlig dette her med bit det i deg. Du må da tåle litt. Er det så farlig da? Bare bit det i deg. Det går over. Det provoserer meg. Jeg prøver å være rolig når jeg sier det her, men det provoserer meg faktisk veldig mye. Så grunnen til at jeg kaller denne videoen her «Hvor tøff er du egentlig?» Det er fordi dem som, sånn jeg ser det, så er det dem som faktisk tør å gråte, sette seg ned og hylgrine, kanskje. Dem er de tøffeste menneskene jeg kjenner. Og det her sier jeg selv fordi jeg kom på. Jeg snakket med noen i sted, så ble jeg veldig inspirert til at nå var det på tide å publisere denne videoen her. Og jeg kom da på en situasjon som jeg var i for et år selv, hvor jeg satt i bilen, og plutselig så begynte jeg å gråte. Fordi jeg var med en person som stilte meg spørsmålet. Du, gi deg da. Hvordan har du det egentlig? Og da bare raste muren min helt ned, for vedkommende så jo rett gjennom meg. Og da gråt jeg. Og da husker jeg sa etterpå, at jeg har ikke grått det på flere år. Og så mye som jeg har jobbet innover da, siste året. Fy fader, og mye jeg har biti i meg, var det som slo meg her om dagen. Jammen har jeg biti i meg mye. Og siden jeg har gjort det, så regner jeg også med at du også har gjort det. Eller at du faktisk enda gjør det. Og det kommer av, ja, det kan være forskjellige ting, men det kan komme for eksempel av at hvis vi gråt når vi var små da, så fikk vi høre, nei, slutt å grine da. Nei, kom det oppåt nå. Så dra på det buksene da, ta på det jakka, det går bra. Vi fikk feid disse følelsene under teppet, og da lærer vi oss at da skal vi bite det litt i oss, ikke sant? Nå skal jeg også utfordre deg litt, og hvis det du ikke er klar for å bli utfordret, så får du heller slå av og eventuelt se det senere. For det her kan gjøre litt vondt. Hvor mye har du vært igjennom? Hvor mye vondt har du egentlig vært igjennom? Hva er det som har skjedd med deg? Hvor mye smerte har du måttet tåle? Har du tenkt over hvor mye dette her kanskje fremdeles påvirker deg nå i dag? Hvor mange ganger er det noen som har såret deg? Hvor mange ganger har du blitt avvist? Hvor mange ganger har du blitt urettferdig behandlet? Og har du grått? Har du grått de siste årene? De siste to årene? Tre, fire, eventuelt hvor ofte, en gang. Og er det sånn da at du ikke gråter fordi du egentlig har alt er helt perfekt og bra, alt bare flytter og fint? Er det sånn? Fordi vi fremdeles er så flinke til å bare skyve ting under teppet. Men for dem som er tøff da, for dem som faktisk er så tøff at de tør å sette seg ned og si, nei, nå er det nok.
Fy fader, hvor mye jeg har vært igjennom. Nå er det nok, ikke sant? Nå orker jeg ikke mer. Jeg har hatt det vondt, og det sitter inni meg. Nå kan jeg få det ut og grine. Det vi gjør da, det er at vi frigjør så ekstremt mye energi som er innelåst i oss selv. Og når vi frigjør den energien, da klarer vi å komme oss videre. Og da får vi det bedre etterpå, ikke sant? Selv om det er veldig lett for meg nå å se at alt det som skjedde med meg, skjedde for at jeg skal komme meg hit jeg er i dag. Og at jeg til og med er takknemlig for veldig mye av det jeg har vært igjennom. Så var jeg jo ikke det for et år eller to siden. Så nå skal jeg avslutte med noen healende ord til deg. Så da kan du bare sette deg helt rolig ned og puste. Og du trenger ikke å huske noe av det jeg sier. Du kan bare lytte. Healingen er der likevel. Så da vil jeg starte med å si at jeg ærer din fortid. Jeg ærer din smerte. Jeg ærer alt det du har vært igjennom. Og når du føler deg stresset, vel da fortjener du mer kjærlighet, ikke mindre. Og når du er sliten, da fortjener du mer kjærlighet, og ikke mindre. Når du overtenker og ikke klarer å få tankene til å falle til ro, vel da fortjener du mer kjærlighet, og ikke mindre. Og når du føler deg ensom og alene, da fortjener du mer kjærlighet, og ikke mindre. Når du føler deg utenfor, avvist, vel da fortjener du mer kjærlighet, og ikke mindre. Når du føler deg usikker på hva du skal gjøre, hva du skal velge, vel da fortjener du mer kjærlighet, og ikke mindre. Og når du er usikker på fremtiden din, hva du skal gjøre og hva som skal skje, vel da fortjener du mer kjærlighet, ikke mindre. Akkurat i dette øyeblikket, så fortjener du mer kjærlighet, ikke mindre. Med det, fra mitt hjerte til ditt, sier jeg masse kjærlighet til deg. Så ses vi igjen. Ha det.